Jag sa nog på det buret, Bendik. Gör en sliten. Bruk vakta till de fördel här nu. Slita nu upp på det buret. Det har Andrew upp där. La han jobb för dig. La han bli sliten. Få tak i han. Få han upp på det buret. Tak på han og få han inn til buret. Slit han ut. Sjekk de takka. Hvorfor er garden den ikke? Hattig! Break! Gå på ryggen. Ta vänster benen hans. Höjt lav. Ta
oss nå, da. Sånn, ja. Ut med rumpa. Men! Der ble de borte, gutt. Rumpa ut. Ligg litt på han. Få han ta jobb nå. Få han ta slits ut litt her. Plag han med å angripe armer litt sånn da. Sånn ja. Få han ta tegn på nå. Åpen for mounting. Ja. Ja, Bendik! Bra base. Base først, sønn etterpå. Legg armen din litt oppe halsen hans. Plag han med pustinga. Sånn ja. Der ja. Og ryggen, ryggen, ryggen. Der ja, har du ryggen? Strekk den ut. Nå er det trøvlig nå. Bra, veldig. Gå til mount, gå til mount. Gå til gard. Få ned deg rundt oss. Gå til mount. Bra. Kom opp i gard. Post til mann, ja, sånn, ja, bra. Ja da! Ja, nydelig, Bendik! Hold deg på ryggen der! Ja! Få foten på bakken. Prøv å reise deg opp etter veggen. Ikke langt over til seg, mann. Nå vi går hjem og rett, Benny. Hold i foten, Benny. 30 sekunder. Aldri kan det. Jeg skal denne kampen. Bra, Ellen. Slapp opp half-garden og gå for takedown, Benny. Ja. Lang, tung kamp mellom to tunge mennesker. Jeg var rett på buren her, Dømmer. Veldig bra. Rødt hjørne vinner. Split decision.